Hei på folkens, velkommen tilbake til en ny episode med Typing of the Dead Overkill. I forrige uke så gikk det ikke så veldig bra. Det gikk bra gjennom hele brettet helt til vi kom til bossen. Det var en sånn screamer som skrik og får alt til å bare gå bananas. Så det er tydeligvis at vi må være veldig rask. Så i dagens episode så skal vi se om vi klarer bossfighten. Flame var tydeligvis veldig lang og veldig vanskelig, så jeg håper det at jeg klarer den. Så jeg håper du krysser fingrene. For jeg må skrive for harde livet, for å klare det. Så vi prøver i dag igjen. Vi kjører facecam i dag. My reaction face. Ok. Da går vi, og så prøver vi å fortsette vi. Ok, så vi er hos bossen igjen. Og vi skal se hvor hun dukker opp ned. Der er jo dama. Og så da skal vi prøve å klare å sung in pieces. Så jeg må jo, skrive det som kommer på skjermen da. Så hun teleporterer litt overalt. Håper vi klarer det her nå. Oi, her er det så mange! Oh shit, hva skal jeg ta nå? U-I-O-Z-P. Der. Wow. Yes, bra. So far, so good. Ok, hvor er... Oi! She's toying with us. People been fucking with us all day. Ok, så hvor er hun nå hen nå? Hvor er hun nå hen? Der er det. Å nei! T-I-full! Nei! Å nei, nå får jeg en teleskade! Jeg mister livet der. Shit, jeg mister livet der, ja. Did you say something, Detective Washington? Ok, vi må prøve å ta av. Må være rask nå. Ok, C, R, W, X, A, B, M, og der, what's the point, M. Nice, bra jobba. Se om vi klarer nå. Nå kommer det mange sånne igjen. Don't feel so... Oi, det var om en gang. Nå må vi, det var, traff faktisk rett. Waiting, scream, yes. Bra. Ok. Det var ikke så mye liv igjen, så vi kan klare det her, folkens. Kryss fingre. Og der. Ok, nå er det flere sånne her igjen. T-G-U-E-I. Who is Tadako? N-F-H-J-T. Så bra. Vi klarte alle. Woo! Headshot. Nei. Cry me a river, astounded, backbone. Yes! Så folkens, vi klarte faktisk bossen i dagens episode. Yes! Woo! Ok, det var dagens episode. Veldig kort, veldig enkel. Det var bossfighten vi skulle klare i dag. Hvorfor ikke gjøre det kort og enkelt for en gang selv? Neste uke fortsetter vi med Typing of the Dead Overkill. Hva som skjer da, det vet vi ikke. Men det får du se. Gi en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det, og kommenter hvis du har gjort det. Det er helt gratis. Og så får du se mer ting på kanalen her. Masse kult. Vi ses. Hepp opp!